Da er det avgang fra Labrador, retning Grønland. Meg og Martin har stått opp og tar første vakt. Skål for det. Klokka er 4. Forventer å ta rett over 4 døgn. Så det skal være litt vind første døgn, og så dabber det av. Første værmelding i alle fall. Så får vi se. Spent og klar. Helt klart. Coffee first. Absolutt. Da var vi i gang. Første døgn av gårde mot Grønland. Vi har foreløpig ikke kommet så veldig langt. Sikkert 20 nautiske mil ut fjorden her. Blikkstille sjø. Ingen vind. Men sjukt vakkert. Vi er alle fornøyd. Det blir bra. Frisha har fått seg en sunscreen, ja. Sitter i Åh. motorvarmen. Martin nyter motorvarmen. Og Johanna er klar for vakt. Så da var vi i gang. Grønland neste. Sapphire går ganske nordlig. Vi skal si at det er opp til vinden. Ja. Det er fint gass. I Grønland, på vei til Grønland. Planlegger Grønland på vei til Grønland, ja. Det er Ja. perfekt. Ja. Så har vi kart da fra... Her søren er Nortali. Og så har vi litt mer detaljer om Nortali. Og så har vi et litt dårlighet inn til Kristiansund. Men der vi skal i land, det er jo lenger nord. Sydprøven gjør landet på. Det tror jeg faktisk vi ikke har. Her er Julianne opp. Det er jo Vi Kakartak. skal inn her oppe. Nei, vi skal inn her. Vi skal dit til Julianne opp. Det er Kakartak. Ja, de har funnet kartet vårt for Grønland. Vi kommer til å komme inn her. Og så inn til Julianehåp, eller Kakartak. Planen. Og så kommer vi til å sikkert gå inn til Narsak og Narsarsak kanskje. Og så bevege oss litt så nedover her etter hvert. Men første plan er Julianehåp. Julianehåp. Nå er klokka 16, og vi har seilt i ca. 13 timer. Så unnagjort første 70 nautiske mil på første dag. Så det har gått ganske rolig i dag. Det har vært null vind, kun motor. Hadde egentlig håpet at det skulle komme litt mer vind nå utover ettermiddagen, men det har det ikke gjort, dessverre. Så ja, heldigvis har vi ganske mye drivstoff. 400 liter diesel. Og så kjører vi på litt lavere turtall for å prøve å spare litt. Så, men vi setter muligens opp G-nøkker nå til kvelden her. Håper om å få seilt litt gjennom natta. Så ja, det er planen foreløpig. Og så går det noe bra, rett og slett. Gleder oss til å komme fram. Og deilig å endelig komme i gang. Klokka 5:30 etter 14 timer og 80 nautiske mil.
kom det endelig litt vind. Så nå har jeg fått opp G-nakkeren og cruiset av gårde i 6 knop. Nesten. Så da er vi fornøyd. Så tenker vi å ha G-nakkeren opp til litt ut på kvelden her, men regner med at vi tar den ned før, eller vi planlegger å ta den ned før natta. Det blir litt heftig å ha den opp i natt. Nå er det bare å nyte seilasen. Nå holder vi rett rundt 7 knop. 3 seil oppe, altså alle fulle vanlige seil. Og duer av gårde. Dette er det vi får av vind. Eller værmelding sier dette er maks vind vi får hele turen egentlig. Så da gassen på, selv om det er natt. Nå er klokka snart 11, og begynner å bli mørkt. Jeg har satt opp cockpit-teltet. Bare for å holde litt av vinden ute. Det er deilig å sitte her hjemme nå. Nå når natta kommer, så begynner vi å følge med mer og mer på radaren også. At vi ikke ser noe isfjell eller noe sånt. Så gjelder det å følge godt med. Det er klokka 3:30, og vi har seilt i 1 døgn. Totalt har vi seilt ca. 149 nautiske mil, sånn at vi har hatt en snittfart på litt over 6 knop. Vi har seilt ganske godt i natt. Det kom endelig vind klokka 17:30 i går kveld, som gjør at vi har hatt seil opp siden det da. Så det var veldig deilig at det endelig kom litt vind. Så vi har faktisk seilt for fulle storseil hele natt, med både mesan og alle 3 seil opp. Så det er bra. Så fikk vi akkurat en melding, eller hørt på BF-en her, at de 2 andre norske båtene som er litt foran oss i løypa her, har møtt på en del is som ligger og driver i vannet. Og denne båten ble treffet av en isklump på en kubikkmeter, så den ikke så på radaren. Så det var jo ganske guffent. Så i natt har vi egentlig hatt 1 på vakt, men nå har vi endret litt, på grunn av at vi er litt redde for å møte på isen vi også. Så nå har vi 2 stykker på vakt her. Så kan vi følge litt bedre med 4 øyne i stedet for 2. Akkurat sendt melding til den andre båten, som møtte alle de isklumpene, og i hvert fall fått bekreftet at det var et isfjell i nærheten som de nå har sett, som sannsynligvis har gitt fra seg de isklumpene. Vi var litt redde for at det bare lå fløyt uten mål og mening, men da er det i hvert fall et lite forvarsel hvis vi ser et isfjell. Og nå begynner det faktisk å lysne en del også. Så det er litt lettere å se. Så nå er vi her. Seilt 149 nautiske mil og har 441 nautiske mil igjen. Det blir snart sola å stå opp her. Grader. Sitter Jarle og følger nøye med her på om det kommer noe isfjell på vei på radaren. Ja. Akkurat hørt på BF-en at de andre norske båter som vi seiler samtidig med her da, over til Grønland, at de hadde møtt på litt isbiter i sjøen. Så
Nå ble vi litt mer på hugget her, vi også. Litt følge nøye med om det kanskje kan være litt her vi også er. De ligger 40 nautiske mil unna oss, de andre båtene, så det er ikke akkurat samme plass som vi er, men ja, det var litt ekkelt å høre at de har møtt på masse isbiter. Det er vanskelig å se når det er sånne småbiter i havet. Det ble sneiet et isberg på 1 ganger 1 meter. Altså rett på siden, uten å ha sett det før, i 10 knop. Ja. Nå blåser det perfekt vind, som jeg ønsker å seile bånn gass, men vi hadde stoppet helt opp og bare ventet på bedre lys nå. Ja. Så det er nok lurt, men vi har ikke sett noen ting ennå, så vi holder bare farten oppe inntil videre. Og så er det ganske bra sikt nå. Nå kommer det mer lys hele tiden. Ja, heldigvis står snart sola opp. Hvordan har natta gått, Jarle? Ja, den har vært bra, men den har vært egentlig overkant spennende. Vi har fått varsel om is i sjøen. Så det er ikke så fett, i alle fall ikke de små isbergene. De er så vanskelig å se. Så da satt vi 2 mann på vakt for å følge godt med. Men vi har ikke sett noe, ellers har vi hatt høy fart. Vi har hatt 7,3 snittfart de siste 12 timer. Så vi har durt på. Vi vet at vinden skal gi seg, så vi seiler nok litt hardere enn det vi vanligvis ville gjort. Det er i morgentimene her. Herlig. Det er bra. Ingen is å se her i alle fall. Vi speider så godt vi kan. Håper at vi ikke møter noe. Avslappende lesestund. Ekspedisjon, ja. Ja, Martin driver og lærer seg norsk. Å lese norsk ekspedisjonsbok. Det er bra. Da har vi begynt på natt nummer 2. Sitter vi 2 på vakt, kun for å følge med på om det kommer isbiter i sjøen. Og dessverre så har tåka kommet sigende nå, så det er utrolig dårlig sikt. Vi ser ikke mer enn 50 meter. Så det er litt stress hvis det kommer et isberg nå, for da rekker vi ikke å se det så veldig mange meter før det er foran oss. Så er det bare å følge godt med. Her er heldigvis Felicia her nå, som speider godt. Så da har vi kontroll, så får vi håpe at ikke nattemørket blir alt for tungt. Det skal gå fint. Det går fint. Følger med på radar i tillegg her. Yes. God morgen. Da er klokka 7:15, og vi er ferdig med natt nummer 2. Vi har også passert 2 døgn nå, for et par timer siden. Så ja, godt over halvveis egentlig. Natta i natt gikk greit. Møtte heldigvis ikke noe is, og det tror jeg var bra, for det var sjukt mye tåke. Så ingenting. Det var som å bare stirre inn i en vegg med rømmegrøt. Så nå har vinden roet seg veldig, og vi går på motor fortsatt. Vi har gått på motor siden i går kveld da.
gjennom natta her. Så litt mer behagelig nå, for det har bølgene roet seg. Så da er det ganske chill. Så nå skulle jeg lage meg en kaffekopp her med melk, men dessverre så har hele melka rent ut i kjøleboksen. Så da har det vært kaffe med fløte der. Så da er vi klar for en ny dag her i Labradorsjøen. Nå er det ingen vind, men vi har fortsatt litt Genoa ut, bare for å stabilisere litt på bølgene. Ser ut som det er flatt, men det gynger en god del. Sånn, litt over halvveis. Jeg har seilt 2 døgn, 4 timer og 332 nautiske mil. Og vi har igjen 260 nautiske mil cirka, som da vil si litt under 2 døgn. Det er grønlandsplanlegging, Marte. Ja. Hva er det vi skal da? Vi skal hit. Kakkartok først. Og så skal vi sikkert bevege oss litt innover fjordene her. Og besøke litt Erik Røde, som var den første som oppdaget Grønland. Og så etter hvert så skal vi seile oss litt sørover her. Så driver vi og ser litt på ankringa på sørenden her. Så etter det så blir det rundt østsiden her. Så prøver vi litt kjent med ankringsområdene og ja, mange gode tips her. Fy faen, de kommer ut, få opp den jævla dronen. Ah! Kødder du med? Du, bank på ruta til Johanna da. Ah, de kommer faktisk hit. Hei! Kødder du med? Det er pilothval, tror jeg. Herregud, hval. Åh. Her er de, altså. 20 stykker. Cirka. Voksne og barn. Sykt rått. Sykt rått. Gammel båt. Jeg liker også en del gamle seil. Så nå har vi da lappet vår 40 år gamle genakker for x antall gang. Striver stadig og ryker litt i sømmene her. Men nå har vi fått vasket den litt, tørket den og satt på ny tape, så håper vi at det forhåpentligvis holder litt bedre denne gangen. Såpass litt i vind i dag at det blir godt nytte med litt genakkerseiling. Voilà. Får tro det heller. Jag måste ha 4 femmor, det här är inte så bra alltså. Jag kan ta chans också. Chans är kvar. Ja, det Eller er hur? sant. Den kan vi bruke. Det kan jag med det. Om jag skulle... Gønne på med 5 nå. Ja, 3 lika kan jag ta också ju, i så fall. Jag kör en 5 till. 4 femmere. Ja, det blir det. Jeg begynte å bli litt stresset på denne Ja, vegne. på min... Nu ska det här... Kirrade du din bonus nu? Ja. Grønland. Begynner vi å komme inn i
isfjellbelte inn mot Grønland. Det vil si de siste 60 nautiske mil inn mot land, så har vi fått beskjed om at det kommer til å bli en markant økning av isfjell. Og det er jo typisk da når vi skal inn på nattvakt her. Så nå gjelder det bare å følge godt med i natt. Vi ser bare flere svære som ligger. Jeg har ikke sjans til å se det på kamera, men det ligger ganske mange i horisonten her nå, så vi kommer til å møte på om en times tid sikkert. Ellers så kjører vi Genaker i natt, ganske lite vind. Så da kan den bare få stå. Det er så vidt at vi klarer å holde en framdrift på 4,5 knopper, men ja, det er bedre enn å gå motor. Vi nærmer oss nå Grønland. Det er en 40 nautiske mil igjen. Og isfjell begynner helt klart å dukke opp. Heldigvis er det god sikt. Vi ser dem med blått øye også, men her er de også på radar. Så nå gjelder det å holde litt avstand og se godt etter. Det er lite bølger også, så du ser ikke skvalpinger på growlerne som ligger her. Det er growlers som ligger i vannet, isbitene. Da har vi akkurat passert enda et isfjell på vei inn mot Grønland. Det er siste innseiling. Vi har bare 4-5 timer igjen og ja, 25 nautiske mil til vi er på land. Så nå er vi gjennom det tjukkeste isbeltet her, som er nærmest land, så vi vil passe på at det ikke er noe drivis som passerer forbi her. Så foreløpig ingen små isklumper å se, men vi passer veldig på, spesielt når det er de store som ligger her, som ofte avgir en del is da. Kan jeg også se dem ganske godt på radaren, så det var den lille som vi akkurat passerte. Og så er det neste her på styrbord som vi skal følge litt med nå, fordi strømmen driver fra sør og nordover, som gjør at hvis den der gir fra seg litt små isbiter, så vil de ligge i området på babord side av det isfjellet. Kommer faktisk tåka snikende på bak oss her. Ser den allerede har begynt å komme til isberget som vi akkurat passerte. Jag vet inte, vi måste nästan testa och åka in med gummijollen i en sån där liten och se vad som händer liksom. Lite isflak, ja. Ja, men så kan man putta på den med foten eller Isvakten. Kikeren i högsta hugg. Her er vi i Grønland. Qaqortoq. Woohoo! Da var vi her. Qaqortoq, Grønland, 3. juli 2022. Felicia trodde det var et steinras, men så var det faktisk byen. Så det er ikke så mye av... Det er ikke den største byen.